En krabbe. Kommer en krabbe? Ja, kommer en krabbe. Krabbelur? En ny. Ja, men krabbe må jo vi ha. Det var en liten nærme. Det vil ikke tippe at det noe mat i den som gjør. Der kommer det en torsk. Tartorsk. Ja, da har jeg ett barn da. Med den torsken. Ja, den var veldig fin den også. Ja, lever. Det er litt viktig å se, for den kan ha stått lenge i garen, vet du sant? Hvor er den helt stinket? Det er ikke tid, så han blokker på øyet. Nei, ja. Kan man ha noe fisk som man har? Ja, det er fisk, vi helst ikke ha, fordi billetter annet. Oi. Altså, hun får være helt ærlig. Hun får være helt ærlig, så skal jeg spise den krabben der. Der kommer en til krabbe til. Ingenting. Der! Se der nede, hele veien der nede. Så gjør dere det. Det lyset der som kommer. Oi. Hva kan det være? Hva kan det være? Det er en breiflab. Det er en breiflab. Det er en breiflab. Shit. Det er en breiflab. Oi. To stær eller to breiflab. Oi. Oi. Oi, sjeises den. Nå må du se at du har den helt, Bjarte. For den ser ut som den er litt løs. Den er litt løs. Å, shit. Å, knurre. Ikke ta fingeren i munnen. Se på den, du. Scheisse, den var kul. Den var kul, den var kul. Det er mer, da. Hæ? En skate. Yes. En skate. Jeg tippet skate. Nei, vi fikk jo barn. Hæ? Og en gedigen krabbe. Yes, ja. Stikker den? Altså, stikker den. Altså, nåler på ryggen her, bare. Det var en veldig fangst, da. Ja, det var flott. Den! Å, tenk hvis... Skal vi prøve å gi den knurren inni den? Lille. Ok, du sier takk for i dag. Takk for i dag! Juhu!